Ja, denne farkosten som jeg sitter og ror i, eller hva jeg nå egentlig gjør, det er jeg ikke sikker på. Det har jeg sikkert ikke sett før. Det er altså en slags katamaran som er foildreven, og den er laget her ute på Fettsund. Og jeg sitter nå her på Glomma og koser meg og ror. Og hvordan dette her egentlig er kommet i stand, det skal vi nå se i praksis. Dette er utgangspunktet. Når du trykker ei fjøl ned i vatten, vil du skyte fart på veg mot overflata. Denne krafta kan nyttes til å drive fram båter til dømes. Her i et gammelt halmlutingsanlegg i Fettsund går eksperimenta føre seg i to innendørs basseng. Når båten kommer ut i bølge, vil han skyte fart, dreven av fjølene eller føylene, som blir trykte oppover eller nedover i vattnet når båten rugger i bølgene. Det er ingeniør Einar Jakobsen som driver med disse eksperimentene. Han samarbeider mellom annet med Norges tekniske høgskole i Trondheim. En større modell som har vært testet utendørs i åpe farvatten har vært oppe i 6 knops fart med slike bølgekraft som energikjelde. Einar Jakobsen har tatt patent på dette prinsippet, og føylene, som likner litt på venge, får altså framdrift både når de blir trykt opp eller nedover i vattnet. Dette er et lite vasskraftverk. Også her er det føyler i vattnet som skaper rotasjon av bølgekrafta. I Nordsjøen regner de med en bølgekraft på 40 kW per meter året rundt. Dette er energi som til nå har legget unyttet i veldige mengder. I en annen modelltank ser vi hvordan Einar Jakobsen tenker seg føyler på større skip med bølge fra siden. Dette er da tenkt som et tillegg til den vanlige propelldriften. Effekten han oppnår blir målt på ulike instrument. La oss se hvordan det fungerer en gang til. Her har han en maskindreven foilpropell. Han skal kunne nyttes på båter kombinert med datastyring, slik at båten samstundes gjør seg best mulig nytte av bølgekraften. Hva slags framtid ser så oppfinneren i dette utstyret i praksis? Ja, som muskeldrevne fartøyer så konkurrerer det jo ut i effektivitet årer, blant annet. Det er jo mer effektivt enn årer, og man har jo funnet ut at vi skal greie over 90% effektivitet da, mens skrupropelleren gjerne arbeider på en 50-60% effektivitet. Men er det mange som er i gang med lignende prosjekt nå? Er det liksom noen ny utvikling i gang på dette området? Ja, altså ved Fiskeriteknologisk institutt i Trondheim, der holder de jo på og skal bygge på en sparefoil fremme på bøyen på en 67-fots båt. Så dette ligger egentlig, dette er i utvikling som bare ligger noen få år frem i tida, hvis en får gjennomslagskraft og økonomi til å sette i gang? Ja, det mener jeg. Det går an å ta det i bruk allerede i dag. Det er for flinke designere, så går jo det an. Hva tid tror du egentlig at disse tingene som du jobber med vil bli praktisk røyndom? Ja, altså det bølgekraftverket, det ser det ut som vi kan få laget en mindre type da i sommer, sammen med et firma i utlandet. Det blir bare et par kilowatt da.
Er det interesse for dette her rundt omkring i verden? Har du kontakter for eksempel? Ja, altså det virker som det mer interesse utenfor land enn i Norge, da, men det jo interesse i Norge også. Det jo et firma som holder på å lage en sånn prototype på en muskeldreven båt. Det regner vi med er ferdig med en måneds tid. Så dette kan være fremtiden der, altså? Ja, jeg mener det stor fremtid.